Hei, mitt navn Thor. Jeg bor i Tønsberg, medlem av en relativt aktiv familie. Jeg har kjørt elbil fra 2014. Den gang kjøpte vi en Tesla S, som vi bytta til en ny Tesla S etter et par år. Før denne bilen kom på markedet. Sommeren 2021 så fikk vi vår Mac. En Mustang Mach. Levert her i Tønsberg. Vi har nå kjørt 30 000 med den. I utgangspunktet var familien litt skeptisk. Det er dem ikke lenger. Nå er det Mac som gjelder. Vi er alle superfornøyd med den bilen. Nå har vi kjørt 30 000 med vår Mac. Og det er fantastisk. Nå sitter jeg i en nydelig, ny Mac. I en litt tøffere farge enn jeg klart å velge. Neste gang så kommer vi til å velge en oransje GT.